Yo! Filmfrosk! It's your boy, Filmfrosk, up in the his house. Back at it again. Det er ikke noe anmeldelse eller noen ting. Jeg ville bare... Jeg ble litt begeistret, for nå tror jeg at jeg har finnet ut hvordan jeg skal fikse studiosituasjonen her på det nye stedet som jeg bor. Bare en liten uskripta video, bare for å feire. Studio er tilbake med green screen! Og jeg har bedre plass enn noen gang, og jeg står. Vet du hva, nå kan jeg gjøre sånn her. Og jeg tror faktisk muligens at dette er det beste oppsettet jeg har hatt. Både bildemessig og lydmessig, muligens. Egentlig vet du, så var planen min å spille inn her. Men så jeg, å herregud, se på det engine her da. Jesus Christ. Psych! Som du kanskje hører, muligens, hvis du hører godt etter, så er det et lite sus, et lite dus i bakgrunnen her. Så da, ja, da falt jeg bort. Og på grunn av det så ble jeg litt sånn, åh, det var det som var planen min for studio, hva skal jeg gjøre nå? Men så... Jeg har vært litt lite videoer fra meg nå i det siste, fordi at jeg har hatt... Litt fordi at jeg ikke har visst helt hvordan jeg skulle ordne studiosituasjonen, og litt fordi at det har vært få filmer, og litt fordi at jeg har hatt litt sommerferie fra kanalen. Har. Nå er det et par videoer på vei. Ja. Føles godt å ha studio på plass igjen. Som du ser, jeg har fått opp green screenen. Tror lyden er ganske bra. Vi får se hvordan det blir, men foreløpig så tror jeg at jeg nå har finnet studioet jeg skal ha. Noen små endringer på kanalen her nå fremover. Jeg kommer nok til å kjøre litt færre pressevisninger, tror jeg. Både fordi jeg nå bor litt utenfor byen, og fordi at jeg tror kanskje at det er andre ting folk har mer lyst til å se enn anmeldelser av de nyeste filmer. Men ja, det her føles veldig bra. Det var egentlig bare det jeg skulle si. Forresten en ting til. Jeg tenkte jeg skulle bare spørre, er det en film eller serie du har lyst til at jeg skal lage en video om? Nå vet jeg at noen kommer til å kommentere, og så får jeg opp 15 forskjellige ting. Er det noe vi kan enes om? Hvis en film eller serie begynner å dukke opp flere ganger, altså flere som har lyst til å se, da snakker vi. Men ok, det var egentlig bare det jeg skulle si. Nå skal jeg spille inn et par andre videoer, så vi prater snart om hele den greia der. Takk til patronsa, de som dukker opp på skjermen nå. Hvert bilde er en patron. Så, takk for at du så på. Du har nå sett en Filmfrosk-video på nytt studio. Hvis du likte det du så, fikk så mye mer. Husk å abonner, lykke til å kommentere.